En øy, Italia. Island en øy. Pasta kommer. Vi kjører. Over. Broen. Vi hadde flere. Hadde flere. Uker. Til planlegge. Festen. Øyene. På kartet. Påske. Island. Island. Blant. Pris. Blant. Påske. Blant. Læreren vår kommer fra Italia. Planlegge. Stikkontakt. Fysikk. Returnere. Hva bestiller sekretæren? Vandrehjem. Skål. Risikabel. Planlegge. Skål. Vandrehjem.